Jeg er klar igjen til å dele en andakt i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Vi er kommet til dag 196 og leser fra Salme 72 og vers 7. Rettferd skal spire i hans dager, og freden være stor til månen forgår. Titlen på dagens andakt er «Han skal bringe rettferdighet og fred». I Guds ord så er det en tett forbindelse mellom rettferdighet og fred. I Jesaja 32 for eksempel så står det at rettferdigheten skal bringe fred. Dens frukt blir evig ro og trygghet. Og vi har mange løfter som slår fast at i det fullkomne Guds rike så skal hans rettferdighet og fred fylle hele jorda. Vi venter en ny himmel og en ny jord hvor rettferdighet bor, skriver Peter i sitt andre brev. Og i Romerne 14 så skriver Paulus, for Guds rike består ikke i mat og drikke, men i rettferdighet, fred og glede i den hellige ånd. Jesus, han er jo selvsagt formidleren av denne rettferdigheten og freden. Han er utvalgt av Gud til å dømme verden med rettferdighet. I Apostlenes gjerninger 17 står det. Han er den som alle folkene setter sitt håp til, for at han skal føre rettferdigheten fram til seier. Og i en verden som domineres av urettferdighet og ufred, så er det jo et rop etter han som skal gjenopprette alle ting. En del av Jesu tjeneste, det handler også om hans vrede mot all urettferdighet. Urettferdighet, det har sitt utspring i djevelen og syndens dominans. Jesus kom for å rive ned alle skiller og forskjeller som er blitt reist som murer mellom menneskene. Etter at hans rettferdige dommer har blitt åpenbart og antikrist er beseiret, så synges det i himmelen, rettferdige og sanne er dine veier, du konge, over folkeslagene. Ettersom Guds rike er et fredens og et rettferdighetens rike, så er jo alle som tilhører Jesus kalt til å være et folk som arbeider for at det skal være rettferdighet og fred på jorda. Jesus, han har reist opp et folk som hungrer og tørster etter rettferdighet. Alle som bekjenner Jesu navn, de oppfordres til å leve et annerledes liv, der vi vender oss bort fra urettferdighet og jager etter rettferdighet. Liv og praksis i de første menighetene, det ble jo en stor utfordring for de bestående samfunnsstrukturene. Kvinner, barn, fattige, ulærde, syke og hedninger, de tilhørte alle grupper som var foraktet. Og det er vanskelig for oss å få tak i sprengkraften som lå i ordene når Paulus skrev i Galaterne 3:28. Her er ikke jød eller greker, her er ikke kvinne eller mann, her er ikke slav eller fri, dere er alle en i Kristus Jesus. Og vi kan nesten høre protestene og irritasjonen dette vakte hos de mektige. Men dette var Jesu rettferdighet som ble forkynt og praktisert. I Jesus rives alle etniske barrierer ned. Jøder og grekere ble brødre og søstre i ham. De sosiale skillelinjene, de eksisterte ikke lenger, og i menigheten så ble jo slavene i et samme verdi som herrene. Og en slave kunne gjennom sin åndelige utrustning dele et budskap i tunger eller en profeti, mens herrene deres måtte sitte i benken og høre på. All kjønnsdiskriminering ble fordømt. Mann og kvinne har samme verdi. Kvinnefrigjøringen startet i menigheten. Og menneskets verdighet og rettigheter er jo en del av den hellige ånds helliggjørende gjerning. I Kristus så gjenopprettes selve skapelsens orden, og både mannen og kvinnen er like mye skapt i Guds bilde. De første menighetene, de ventet ikke bare i passivitet på at Jesus skulle komme igjen og opprette sitt fredsrike på jorda og gjøre slutt på all urettferdighet. Tvert imot, de hadde en klar forståelse av at de arbeider sammen med sin Herre og Mester i kampen mot urettferdighet. Fra den dagen de kom til tro på Jesus, så ble jo alle troende bedt om å stoppe med all urettferdighet.
Og de ble kalt både til å være den barmhjertige samaritanen som tok seg av de som hadde falt i hendene på røvere, og samtidig skulle de være en trompetrøst uten frykt blant de som var utsatt for urettferdighet. Jakob, Jesu kjødelige bror, han skrev med djervhet: «Og nå, dere rike, gråt og klag over all den ulykke som skal komme over dere. Rikdommen deres råtner, og klærne blir møllspist, gull og sølv ruster bort. Og rusten skal vitne mot dere og fortære kroppen deres som ild. Dere har brukt endetiden til å samle skatter, men hør, den roper høyt. Den lønnen dere holdt tilbake fra arbeiderne som skar åkrene deres, og nødropet fra dem som høster inn, har nådd fram til Herren Sebaots øre. Dere har levd i luksus og overflod på jorden og gjort hjertene fete til slaktedagen.» Du ser, ingen skal være fattige i Guds rike. Derfor kan aldri Jesu menighet, som er en første frukt av dette riket, tolerere fattigdom i sin midte. Vi skal alltid sørge for at rettferdighet finner sted. Jesus Kristus, vi takker for at du har brakt rettferdighet og fred inn iblant oss. Og Jesus, nå ber jeg om at du skal oppgløde oss sånn at vi forstår dette, at vi er et folk som er kalt til å utbre din rettferdighet, til å utbre din fred. Og jeg ber om at du både gir oss mot og djervhet til å tale imot det som er av rettferdighet i vår midt og det vi møter i hverdagen. Og samtidig, Jesus, må du hjelpe oss til å være ydmyke, sånn at vi ikke skal tas til rette på bekostning av andre, men at vi skal sørge for at det er likhet og rettferdighet i samsvar med din vilje overalt hvor vi er med, i Jesu Kristi navn. Amen.